Hei, og velkommen til min kanal. Mitt navn er Marius, og i dag begynner jeg på en ny Let's Play nok en gang. Denne gangen skal vi spille Spider-Man Web of Shadows, heter det. Når det kom ut, det husker jeg ikke. Og jeg har ikke coveret med meg. Men det er ikke basert på... Det er liksom ikke noe fra film eller noe sånt, så det er liksom... Ja, men det handler liksom om Spider-Man, og så symbiot greier, og ja, der da, ser du litt rann der, og sånn, så da tenkte jeg egentlig at jeg skulle spille denne her. Jeg har jo Amazing Spider-Man nå, men om det blir noen... Jeg har egentlig lyst til å gjøre Spider-Man 2, for en her, jeg prøvde å kjøpe en her, men på... Amazon eller sånn, men det gikk ikke helt, da. Og toeren... Jeg har lyst til å spille toeren, men det er liksom... Jeg har lastet det ned, fysj. Men det er fortsatt samme spill og sånn, da, men... Jeg liksom, jeg husker det fra når jeg var mindre og sånn, så det... Så da... Så jeg kan se til om jeg spilte det... Og det 30. oktober 2012. 1857. Da spiller jeg Spider-Man. Men da skal jeg trykke ny. Og så... starting a new game will overwrite your X... to save, overwrite... Ja, det gjør vi. Så da skal vi... Skal begynne. Jeg snakker ikke i cutscenes, det sier jeg som regel. Hver gang. Så da, men det er greit. Så da... Uten noe mer... Spilling nå, så skal jeg begynne, så da... Here we go. You know what that does to you. You know how it can change you. This is said and done. Who will the people remember as their saviors? Da vi i gang. Det liksom symbiot. Spillet vel egentlig det symbiot, så er det skide. Det liksom hele plakka. Herregud, det her lenge siden jeg spilte. Det liksom... Liksom, hva som skjer nå der, da. Og så... Og så... Får du se hva som skjer, eller hvordan det her begynte. Og sånn. Og så... Er det ganske kul, for du har liksom... Du har liksom... egne valg du kan bestemme selv, da. For du har... Liksom... snart skal du slåss mot Venom, og da... får du... får du svarte drakta. Du får liksom... svarte drakta. Å, herregud da. Du skal hoppe litt så feil, eller? Jeg er ikke helt meningen å hoppe, eller den websvingingen, kanskje. Jo, som jeg sa, du blir... Du får en svarte drakta. Herregud da. Jeg har laget litt mange videoer, tror jeg.
Jo. Du får den svarte drakta, og da kan du bruke den og sånn. Oppgrede. Du kan oppgrede alle begge draktene. Men det som er kult, jeg sier det sånn. Jo, det jeg skulle si om det som er litt kult, er at du kan, når det er sånn heavy, sånn, når det er sånn heavy oppdrag, når det er sånn alvorlige ting du skal gjøre, liksom da, som gjør, så kan du velge om, var jeg redda nå, eller? Jo, du kan velge om du skal være snill Spider-Man eller slem Spider-Man, og det synes jeg er kult. For det er liksom noe du bestemmer selv om du vil være snill, eller om du vil bare gi faen av å være slem. Det husker jeg liksom følelsen av det jeg... Nei, først spilte jeg var kult. Men jeg kommer nok til å ta snill Spider-Man. Det kommer nok til å gjøre. Liksom, må være snill. Føler jeg. Nei. Han skulle slåss litt av han der. Vi har jo fortsatt MGM, eller Mary Jane er med her, og de fleste skurkene er med og sånn, og det er litt kult, synes jeg. Åh, oh, ja, jeg skal litt langt da. Han skal finne MJ, vet du, det er... Og så er det greiene her på veggen, altså. Jo, hva er det da? Nei. Jo, det spillet her er jo, det er jo basert, eller det er jo, hva heter den da? Herregud, hva heter det? We are way past that. We ain't got time for this.
no, get away. Get away! Come on! Don't do it. Just come with me. Jo, det er free roam, skal jeg si. Det er sånn som The Amazing Spider-Man nå. At det er du... Ja. Mary Jane! Peter? It started just like this. 4 days ago. Fighting to breathe. To survive. Harder. Venom! That morning, everything changed. I'm feeling hungry. No! Eddie! What? No! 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 Venom, get ready for a world of pain. Nå er jeg tilbake igjen, vet du. Nå er den svarte drakten snakket om. Jo, det jeg skulle si er at det er free roam. Det her er free roam. Så jeg kan liksom... gjøre... Jeg kan liksom gjøre litt hva jeg vil da. Selv om jeg kan ta liksom hovedoppdraget, eller hoved... storygreiene, men jeg kan... redde folk og sånn også. Jeg vet ikke hvordan jeg kommer til å gjøre det, ennå. Men, skal vi få gjort det. You dare to take the other from me. I will take the girl from you. Så da. Vi får se. Jeg kommer kanskje ta litt det på storyen, og så gjør egentlig som jeg, litt som jeg vil, tror jeg. Brock, look at me when I talk to you. Mary Jane. Thank God. Is she okay? I got your birthday present, but then there was this loud noise, and... Everything's fine. Let's go. You're gonna be fine. I love my present. I love my present. Nå tror jeg ikke skal være... Ja. Nå kan jeg dreve å bytte mellom dem hele tiden. Så det er... det er kult. Vi ser om jeg klarer det her nå. Sånn. Hvorfor kaste bort spinn i vev? Jo, så det er liksom free roam, så jeg kan liksom bestemme litt sånn. Jeg kan gjøre hovedfokus og fortsette storyen og sånn. Men jeg kan liksom ta for eksempel sånn, redde så mange folk og sånn. Så jeg kommer nok til å gjøre litt det jeg føler for akkurat der og da. Det er ikke noe sånn bestemt helt der enda, synes jeg. Ja, nei, har ikke bestemt det. Jeg er Spider-Man Freak Deluxe, så jeg føler jeg måtte spille om det her. Det er et ganske bra spill. Everyone in one piece. Get her inside. You, stop those lunatics. Yeah, okay. And before you could say friendly neighborhood Spider-Man, I'm in the middle of a gang war. Good times. MJ was getting her arm in a cast, and I was feeling lousy for not being by her side. But if she knew I was ignoring what was going on in the streets, she would have kicked me back out. Det er liksom mellom gangstere i begynnelsen her nå.
ene gjengen er bedre enn andre, og jeg bare kicker ræva på dem begge to, ja. I knew this was over too quickly. You're gonna pay for messing up my boy, Spider-Feet! It's Cage! Wasted! Now that was rude. Luke Cage, ja. Altså, det her er som den Spidey-friken jeg er, så føler jeg at jeg måtte spille denne her. Jeg har egentlig tenkt på å begynne på det her for en stund siden, men å komme i gang da, var det. Nå har jeg jo kommet i gang nå, altså, har jeg jo det var det, ja. Fine, Luke Cage, jeg ser det. So what brings you uptown, Spidey? I was coming to see about a friend in the emergency room when all these fine chaps came along. Good work shutting down the drive-by. Eh, it was nothing. I've been chasing these guys around all day. You see any more, you shut them down. I'll do what I can. Good. Look for me in the park later. Der var det mission complete, og så fikk vi sånn poeng, og det er liksom sånn opp, det er upgrade-systemet her da. Det er Dockground Attack og Air og Wall og Web Strike, Special Attacks og Web Shot. Og så er liksom det på rød, og så black, det er rød, eller vanlig akta, og så på svarte da. Og så har du dem allies, og dem folk du møter på og sånt. Så kan jeg hjelpe deg, men jeg har egentlig aldri brukt dem, for liksom du blir kjør det. Egentlig. Og så var det et eller annet sted. Jeg husker ikke om du kunne se hvem du brukte mest, men jeg kommer nok til å bruke den røde mest, og så bruke den svarte når jeg liksom bare egentlig trenger det. Vi får se. Har jeg råd til den der da? Neida. Sånn. Ja, så nå fikk jeg sånn stopp 5 crimes. Da er det bra. Det blir aldri gammelt å svinge rundt sånn her i byen, eller uansett når det er i byen sånn som det her, det blir aldri gammelt. Uansett, det er liksom, jeg husker ikke jeg var, det var jo 2012 jeg spilte sist, så det er liksom 2 år siden, jeg var 17 år, jeg er 19 år. Og blir liksom 20, og det er fortsatt like moro å gjøre det. Det var en. Altså, sånn som det om crime, og jeg kan etterpå når jeg får litt sånn main mission og sånn, så kan jeg stoppe, gjøre sånn litt rann, og så gå videre for å på XP og sånt. Jeg må liksom ikke. Så var det dem der da. Jeg prøver å se om jeg får den her igjen. Hvis den der bare kommer seg ut da. Da får vi ta neste. Vi ser hvordan da. Der da.
Han fyrer med siste enda. Der da. Ok, jeg skulle prøve... Prøve den svarte da. Den er ganske awesome, altså. Det er en... Jeg vet ikke hva som er stemmen til Spider-Man her. Det har jeg egentlig ikke sjekket. Jeg vet i hvert fall ikke Tobey Maguire, det vet jeg. I hvert fall ikke. I hvert fall. For det høres ikke ut som han. For det hadde vært han, så hadde du hørt det. Så da... Men det skal jeg faktisk sjekke opp etterpå. Så da... Good job, Spidey. Thanks to you, the gangs are thinking twice before having a shootout in the middle of the street. But we have to keep up the pressure. Tell me about these gangs. They are engaging in a number of activities dangerous to the community. Your unique skills could be perfect for stopping. Og så liksom, man kan velge da. Jeg liksom gå til Hitler-location, så skal jeg lære sånne mosan og sånn. Og så har vi chat about the gang war. Og så goodbye. Så vi tar den første. Luke, you've been at this for a while now, trying to get these gangs to calm down, I mean. It's an ongoing job, Spidey. I had a piece working, and someone decided they were disrespected, and now they're trying to get revenge. That's just stupid. That's life, man. I grew up in a nice, quiet corner of Queens. So you have no idea what I'm talking about. That's one way of saying it. Sure. These kids think they haven't got any currency beyond respect. They don't see any way out, and no future beyond what they can carve out for themselves. And their solution is to turn the city into a war zone? They don't think beyond today. That's why I'm out here, to show them there's another way. There's a future. Well, I've got your back, man. I want to help any way I can. There's some guys out here that need to get got. Knock some heads together, yeah? But most are just guys who've fallen in with the wrong crowd. And they just need to hear some kind words. Yeah, I was gonna go with hit location. Hey Luke, what did you mean when you said I had unique skills? You have the potential to be a great fighter, but you need to use all your senses. Hey, I've got more sense than you. Excuse me? You know, my spider sense. One of these days I'll think of something cooler to call it. But until then... Fine. Good. You got an extra sense. Now use it to its full potential. What do you mean exactly? You can see all your opponents before they see you. Figure out who you take out first. And I need that exact skill right now. What do you need? I've got an informant in serious danger. There's a hit about to go down, and I have no way to spot the shooter until it's too late. But you... I could use my spider sense as a sniper sense. Nice. Exactly. And you can bet there'll be more than one. Now I'll tell you where the informant is, and then you can stake it out. Okay, let's do this. Let's do this. Så det er liksom det er folk som driver å slåss. Så nettopp noen opp tak og sånn, så... Jeg kan liksom velge å gjøre dem og så... Vente med her og sånn, hvis jeg vil. Nå skal jeg ta den her. Jeg kan liksom lande pent sånn så. Sånn liksom. This is the place. So many people, though. Spider-Sense, do your thing. Okay, Spider-Sense has targets. Blå civilian, så rød enemies. Tap, ja. Alright, okay. Ja, det er ikke at du zoomer inn på deg selv, da. En, to, tre, fire.
There they are. All in one piece? Man, I owe you big time. Don't thank me. Thank Mr. Cage. Og da var det liksom den. Da fikk jeg vel litt rann poeng, vel? Så kan vi kjøpe den. Nå skal vi liksom se det jeg har vunnet, hva det gjør da. Så kan jeg gjøre sånn, og så. Nei da. Sånn. Okay, return to Luke Cage. Det er noen ganger den her ikke er helt med. Web-singing, ja, men. Men, men. Good job, Spidey. You really helped me out here. Hey, it's what heroes do. Am I right? Hey, if you up for it, why not use that Spidey sense to find more of these gangsters out on the streets? Take them out before they cause any trouble. Sure thing. So we... Thug... Pacing, party and optional, vi tar dem. Tell me about these thugs. What'd you have in mind? It's simple. Every time you take one of these dudes down, that's one less guy making trouble for everyone. Okay. Så vi save tre civilians. Spidey, this gang war is putting innocent lives in danger. I know. These guys shoot first and aim later. You need to get the innocent bystanders out of the crossfire. Will do. Goodbye. Yeah. Det ser ut som om du så det sikkert meg. Jeg ser ikke hvorfor det var jeg gjorde, liksom. Jeg er jo snill. Ok, det er 60. Åh. Jeg liker egentlig ikke helt den lock-sensk her, fordi den uelegger ikke mye, synes jeg. Der ja, og så har vi en til da. Ja, det var det da. Ok, vi har defeat 5, ja men, 25. Vi tar for den da. Mer poeng, XP, ja. Da bør jeg finne noen, da. Akkurat ikke, liksom. Og så der er vi igjen. Der. Og der. Nei.
jeg får være den da. Så da... Og så kan vi se hva som skjer når jeg bytter den svarte. Nei, det var samme da. Hva er det jeg hopper her? Nå da. Sånn. Da... jeg tenker jeg avslutter episoden der, så da snakkes vi i neste episode. Takk for meg, og ha det bra.